Hei alle sammen, tusen takk for alle de fine meldingene dere har sendt meg på Facebook. Nå er klokka 4, og jeg holder på å ordne mat, og i dag så blir det fiskegrateng. Det er fiskegrateng, potet og grønnsaker. Og så må jeg selvfølgelig få inn det at det å spise kjøtt, man kan la være å spise kjøtt i hvert fall 2 til 3 ganger i uka. Så er man med på å hjelpe klima og miljøet. Ja. I dag så har jeg, Gud i meg, jeg har virkelig jobbet og sendt mail til både regjeringen og ja, dommerne i fylkesnemnda og fylkesmannen. Fordi det at fylkesnemnda har tatt inn en sak uten at barnevernet har kunnet fremlagt et eneste dokument. De er pålagt, altså de er lovpålagt å legge frem altså visse hefter som de har vært nødt å gå igjennom. Altså det er jo akkurat som en eksamen, ikke sant? Altså du er jo nødt å ha de og de kriteriene for å stå på en eksamen. Og det på en måte er jo også i en rettssak, du må jo ha dokumentene klar. Så hvordan Lyngen kommune og advokaten han Ulf Hansen, som faktisk sendte meg trusselbrev av alle ting, ja, det er jo helt utrolig. Han Ulf Hansen sendte meg trusselbrev, og der skrev han at jeg måtte tie stilt. Og jeg måtte holdes nede og holde meg rolig til saken kom, at jeg ikke laget noe oppstyr. Jeg fikk ikke lov til, altså som jeg forstod det, så fikk ikke jeg lov til å hverken være på sosiale medier eller bevege meg ute. Og det her brevet, det ble jo lagt frem hos dommeren. Men dommeren altså bare overså det, og overså selv fylkesbarn sine 19 lovbrudd som de hadde funnet på Lyngen kommune, og skrev det at Lyngen kommune ikke hadde hatt lov til å gå inn i livet mitt, og brøt privatlivets fred, og ikke lov å ta mitt barn. Tror dere at den saken var ordnet? Tromsø, Grete Jonsen, hun er dommer. Men hun, Grete Jonsen, hun vil nå bli anmeldt til politiet. Jeg holder på å skrive en anmeldelse. Og det vil også bli rapportert inn til, hva det heter, til, ja, det er noe, jeg er så sliten i hodet. Altså det er jo et forbund som tar opp saker med dommerne, om de er egnet å være dommerne eller ikke. Og jeg kommer til å skrive det brev det at hun, Grete Jonsen, ikke skal være dommer, da hun bare så lett kan fikse en sak for, jeg vet ikke, kanskje, nå skal ikke jeg lage noen rykter på noe vis. Men som dere vet, jeg ser mye, ja, jeg tror det ligger mye penger i sånne der ting, i rettssaker, for å si det mildt. Hun er også rapportert inn til regjeringen, og hun blir også med til EU-domstolen.
Tenk det at Lyngen kommune har nektet meg alle år advokat. Jeg har vært nødt til å betale det selv. Så jeg har jo brukt, herregud hvor masse tusen, jeg har brukt, jeg kanskje har brukt 40-50 000 på det av egne penger, når jeg har fri rettshjelp, men de nekta meg det. Det eneste de var interessert i, det var å gjøre det som barnefar sa, når barnefar var inne med barnevernssjefen da i Lyngen. Og det var hele tiden at, nei, Liv Toril og sønnen vår, Liv Toril skal straffes. For ingen gjør det slutt, ingen gjør det slutt med meg, fikk jeg nå bare beskjed. Og jeg skulle knuses altså på alle måter, han skulle altså sette i gang et apparat. Og det står faktisk nedskreven av alle ting. Han skulle sette i gang et apparat med sine venner, og han hadde venner i losjen, og han hadde venner i... Ja. Så, men det ser jo ut som at vennene til barnefar både skriver trusselbrev til meg, ordner ting da. Heldigvis så er nå losjen rakna, og presidenten sitter nå i fengsel og sånn. Ja. Ja da, jeg kan jo si til barnefar at jeg har det helt grusomt uten mitt barn. Hvert sekund så går, jeg vet ikke hva jeg skal tenke på. Jeg forstår ikke hva barnefaren, han vet at vi har en gyldig kontrakt, juridisk kontrakt, og det visste barnevernet også. Vi skrev det. Ingen hadde noe med hvordan vi delte ansvaret for barnet vårt. Men jeg var alene med han i 4,5 år før. Ja. Så barnefaren blir jo også anmeldt for å ha gått og spredt så mye stygt om meg i byen. Pluss til det offentlige, og pluss han har fått venner av seg til å fortelle det at jeg var sånn og sånn og sånn. Det jeg gjorde i den tiden der, det var å jobbe på Hero asylmottak i Tromsdalen. Jeg var som sykepleier. Som lærer, jeg jobbet som lærer og litt som sykepleier. Hadde jobbet da i 8 år. Hadde jobbet da i 8 år før han Ola med en som heter Tone Møller da her i Tromsø klarte å ta han Einar. Ja. Og da barnevernet krevde, det står der, barnevernet krevde en kontrakt fra meg og han Ola. Så vi signerte begge to, leverte inn da til staten. Det var en jurist som så på den, og det ble stemplet, og det ble godkjent, og den er gyldig. Og barnevernet i Lyngen fra 2014 har hatt denne kontrakten her. Hele tiden. Unnlatt å ta den med. Unnlatt å... Altså, de har ikke bare brutt de 19 lovene som fylkesmannen kom med, den dommen som var ferdig i juni i 2018. Jeg kan jo bare si at retten i fylkesnemnda gikk jo da i begynnelsen av august. Så de hadde ingen dokumenter å legge frem. Og ja, nå får jeg inn en masse.